1993 så kom jeg til Norge, september. 1. september, det kommer jeg alltid til å huske. Jeg har valgt en livsstil ved å ha valgt en lederstilling i ISS. Og det er ikke en jobb fra 8 til 4. Det var jeg klar over når jeg søkte. Og det er det som er gøy også med ISS, at man kan hvis man bare vil. Man kan faktisk jobbe for å få det man ønsker å få. Nå er vi på vei til det norske Veritas på Høvik. Vi samler alle medarbeidere til en kaffe og kake og oppsummering. Jeg er veldig, veldig stolt over det arbeidet vi har gjort der. Det har vært så gøy. Selv om det har vært tøft å jobbe første nyttårsdag og andre nyttårsdag og hele romjula og jula. Så etter nå 5 dager i drift, vi kan konkludere med at det var stor suksess. Jeg kommer fra Bosnia, så vi kom jo med fly, pullevis, veldig mange. Ble tatt imot av tolk og politiet og ble intervjuet for hvorfor vi hadde kommet og hva vi skulle gjøre i Norge. Og ikke at jeg visste det, for jeg tenkte bare nå tar vi et år eller noe sånt nå her. Til det roer seg hjemme, så flytter vi tilbake. Men i stedet så ble det da at vi ble etablert i Norge. Først asylmottak og det som følger med det. Og så flyttet jeg i en leilighet. Fikk datteren min. Og begynte med norskundervisning. Det er ikke lett å starte noen steder på nytt. Alt er nytt. Det er som å lære å gå. Bare at du er voksen og føler deg teit hvis ikke du klarer det. Det ligger ikke i vår natur å bare ikke gjøre noen ting. Så lærte språket og var veldig på å gjøre det. Det var jeg veldig bevisst på og begynte å jobbe. 2004 startet jeg ISS. Vi leverer våre tjenester der hvor den største konkurrenten vår har hovedkontoret. De spiser i vår kantine, og det er så gøy. ISS har gitt meg mulighet til å kunne utvikle meg på alle måter. Men de mulighetene er jo der. Men det er jo ingen som kommer og gir det i hånda på en og sier at nå skal du være det og det, og nå kan du gjøre det og det. Hvis man ikke griper sjansen selv. Jeg har alltid hatt lyst til å klare å prestere, gjøre noe med situasjonen min, påvirke den, kunne påvirke min egen situasjon. Særlig da arbeidssituasjonen. Selv om jeg har feilet underveis, så er det alltid noen som har tatt vare på meg og brytt seg om meg. Og så har de pushet meg videre også. For det er alltid noen som passer på at du utvikler deg. Jeg tror på de verdiene ISS står for. Det tror jeg på. Både på ærlighet, initiativ, at vi bryr oss, at vi leverer kvalitet til avtalt tid. Ja, det tror jeg på. Og det vet jeg at det er noe vi brenner for. Jeg må virkelig si tusen, tusen takk til alle for innsatsen. Det beste jeg har opplevd i ISS, det er oppstarten her på Høvik. Der har vi virkelig jobbet sammen mot det samme målet. Vi har vært så målrettet. Jeg er veldig, veldig stolt av å kunne være her sammen med dere. Alle liker å være med på et vinnerlag. Det skaper man jo ved å være seg selv, ved å oppnå resultater, ved å levere kvalitet, ved å jobbe godt sammen. Det er en flott gjeng i hvert fall. Det er i hvert fall helt sikkert.